Jeg har ikke vært i Olavsfestdagene lenge, men jeg har vært glad i Olavsfestdagene lenge. Jeg har fått med meg konserter og folkeliv og teater og utstillinger. Men samme hvor jeg har vært den, så har jeg møtt på alle disse fine, flinke, entusiastiske og begeistret folkene i fargerike t-skjorter. De frivillige under Olavsfestdagene. Olavsfestdagene er jo en kirke- og kulturfestival som på papiret, men sett fra den frivillige ståsted så er det jo en folkefest i Trondheim by. Nydelig. Koselig. Det sosiale biten med å være frivillig er jo kanskje det som er hovedmotivasjonen til de aller fleste. Det å få seg venner, det å møte andre, både like og ulike mennesker som tar del i festivalopplevelsen sammen med dem. For meg så er det et avbrekk i den vanlige jobben. Og det å møte andre folk, møte et helt annet miljø, og det å få lov til å være med på være med å drifte en festival, det er en helt fantastisk greie. Det må være kult å være med på det laget der, fordi at de er så begeistret. Nå er jeg med på det laget selv, og jeg har veldig lyst til at du også skal bli med til sommeren. Olavsfestdagene 2014.